Halloen, folkens. Da starter jeg sesongen med CBN. Jeg har vel egentlig ikke vist det på YouTube før, men... Nå har jeg nettopp startet, altså. Alt er sin tid. I dag er altså søndag 17. mars. Jeg har vært i Bergen i helga på MC-messa. Det var interessant det. Jeg skal ta og slenge inn noen bilder og videoer fra messa i videoen her. Det viser en del sykler som var interessante. Jeg tror det er noe for alle og enhver. Messe er jo litt lite i forhold til antakeligvis den som er i Lillestrøm. Da. Det har ikke vært på messe, men den Norges varmesse er jo gedigen i forhold til messe i Bergen. Det er jo bare en knøtt liten sak i forhold. Så tenkte jeg måtte ut og kjøre litt. Det er jo vanvittig fint vær. Vi kom akkurat hjem. Det er jo 3 timer å kjøre fra Bergen til Førde. Så det var litt sånn surt å sitte i bilen og kjøre i det vanvittig fine været. Amen. Sånn er det. Få meg en liten tur på sykkel. Tenkte jeg skulle kjøre ut til Naustdal. Så det blir litt sånn bilde fra messa innimellom, og så litt ifra kjøringen her. Det var mye folk på messa. Det var vanvittig parkeringskaos da jeg kom. Og kanskje akkurat parkeringen kunne vært litt bedre organisert. For det var ikke alle forstod helt hva som skjedde der. Det var noen som prøvde å kjøre forbi. Og ja, skapte litt unødvendig kaos da. Så jeg stod vel kanskje i et kvarter bare og ventet på å få parkert. Så, men det kom nå inn til slutt. Det var litt sånn trail-oppvisning inne. Den gruppa, jeg vet ikke hva de heter, men Bergen Trail et eller annet. Flinke folk. De hadde oppvisning inne på områder der det var noe. Paller og store dumpersdekk og diverse så store her. Så det var litt stilig. Eller så var det en liten moped, får vi vel si. Hvis den er ute etter noe litt sånn lite og sneddent å ha i byen og elektrisk, så er det en liten sak som var stilig, altså. Knøtt liten moped, strøm, altså litiumbatteri, og jeg tror du hadde 6 mil rekkevidde på han, og var vel sperret på 50 da. Han var en vanvittig bra aks på han. Han viste så vidt det var litt inn på gulvet der, men den er ikke så greit å bedømme utifra det da, men hvis den er i mopedalder, så er det litt sånn kule tider i møte. Den der, den var stille, altså. Skulle gått litt fortere. Den var tøff. I Bergen er jo bompenge by nummer 1. Så det var også en elektrisk bil der, så jeg tror den går i 90, der omkring. Ikke helt sikker. Men den følger greit trafikken. Har 2 sitteplasser og en plass der dagligvaren er baki der, men ikke så mye mer enn det. Store vindusflate. Ser litt snoddig ut, men du slipper jo bompenger med den da.
Jeg tror han er registrert som firehjulsmotorsykkel. Så må du ha klasse B for å kjøre. Så du må være 18 og kan ikke ta han som sånn moped eller traktorsertifikat. Men den var litt stilig den. Snakker om bompenger, så er det jo ganske mye nye veier her i Førde òg. Vi har jo fått bompengering her òg. Mange som er frustrert over det, men det er vel kanskje nødvendig for å få litt bedre veier. Det har begynt å komme seg her nå, da. Ja, ja. Nok tått. Jeg skal slenge inn noen bilder av messa. Jeg håper.